Camilla Nybakke, betalingsformidlingsansvarlig i Eidsberg Sparebank, og en av de som sitter og tar imot telefoner fra kunder. Hvorfor er det så lurt med kredittkort? Vi anbefaler alle våre kunder å bruke kredittkort når de er ute og reiser, og når man handler på nett. Det er veldig gode reklamasjonsrettigheter knyttet til bruk av kredittkort. Det være seg om du skal være så uheldig å bli svindlet på kredittkortet ditt, så får du god hjelp til den behandlingen der. Det er også en inkludert reise- og avbestillingsforsikring dersom du betaler minst halvparten av reisa din med kredittkortet. Jeg vil også si det er en utrolig sikkerhet og trygghet å ha med seg et kredittkort dersom det skulle skje noe med brukskortet ditt, som veldig mange er vant til å bruke mye. Andre tips på tampen? Det må nesten være å laste ned appen vår, så man har god oversikt uansett hvor man skulle måtte befinne seg. Full oversikt over kontor og også kredittkortet. Så bra. Ja. God sommer, da. God sommer.